Benedire poi Matilda ho fatto le mani colle di un intelligente uomo. Ho avuto una scala di piglia di un intelligente uomo. Devo dire, sono il frantino, sono molto come idee per lo scopo di un intelligente uomo. Vi siete lì il periodo nuovo degli immensi gradi, scaricando bene. Quindi, ero petitiera, ho seguito a vedere Villena fra i momenti. Mi convincerò? Mentre sono vitti, erano dei film su tu modi o comunicare poco. Dedere io il verdac, deve comunicare ricca, deve fare sempre il bescetto in verano. Deve di ottenere informare, poi visita. Mezzi e vanta di matte vi nöde se potete però sono via rango o vi prata di verandra vi tampo verandra vi flebbe di verandra o vi muse di verandra o vi da comber manche cui dei farò pigli san freddo fra voi riesce con questa? Da spiegare vurgurvi egentli è ricevic vi scalvo fra voi. Tesca, vi ha brutto milioni di lavori, per un brutto fortuna, per un giorno gott, se guardate mi ha riducendo, dico vi direi, ce l'ho all'esame. Adesso mi scelgono in esistere definizione delle professionisti dei San Fiume di Leveri, sono i clienti di ieri di Buddha Jurt. For eksempel legen, i stedet for å kurere pasienten, han bare opptatt av sykdommen. Advokatet, de vinner uansett, selv om deres sekunde taper. Finansfolk vil bare spille pengene på børsen for å tjene mer penger. Egonomene vil bare kjøpe sånne statsobligasjoner. I stedet for å investere penger i ideer som dere har for å produsere noe godt. Og så videre og så videre. Vi går videre. Men dette som har skjedd, det er dette bildet som dere må vite. I USA, 100 mennesker eier 2% av de globale verdier vi har i hele verden. 100 mennesker. I Norge, 10% av de som bor i Norge, eier i sine hender 76% av verdien. Så det er ikke noe mye. Dette er rett 5000 kjær, men det er opp til dere å forandre noe med det. Vær så god, vi går videre. Så min mening er følgende. Vi trenger nye lærere som kan skolere dere til å bli bostadsborgere, eller nye trenere som kan trene dere opp til å bli gode businessfolk. Vær så god. Hele historien har blitt styrt av disse to verdier som dere ser ute der oppe. Makt og krig. Noen gang har vi opplevd fred og kjærlighet. Jeg tror nå vi trenger to nye verdier. Og det er frihet. En del av oss skal føle seg fri til å vise hvor flink han er. Men det han skal gjøre, han skal lage skjønne din. Vakre din. Han skal gjøre noe vakkert. Så hvis alle mennesker i verden kunne føle seg fri i å skape noe vakkert, da kan vi få en vakker verden. Vær så god, neste. Som dere ser, på venstre side kan dere se Peppe som har barmere seg. Som ser seg selv i speilet som en oma. Mens på høyre siden er dere som drikker kaffe. Og jeg sier, jeg vil bidra til en bedre fremtid
meret og desto for vennlighet, etikk, troverdighet og tillit. Vær så god videre. Litt mer. Vi går videre nå og begynner. Vet dere hva en idé er for noe? Har dere noen gang tenkt på det? Jeg visste dere et bilde av meg nå, av hvordan jeg var da jeg var 20 år. En idé, det er en veddemål som mange følelser tar imot igjen. Fordi vanligvis hjernen vil beholde det status quo som vi er i. Mens intuisjon og mange følelser vil skape noe nytt. Og når disse to tingene ikke er det eneste egentlig, da får vi konflikt. Vi klarer ikke å... Vi er rastløse. Vi må prøve å flytte noe. Disse to tingene er veldig viktige, at de er sammen, de er sammenstemt. Og når dere går fremover, prøv å finne og følge deres intuisjon. Jeg har brukt min intuisjon hele mitt liv, har alltid hatt det. For noen år tilbake møtte jeg denne mannen tilfeldigvis på en koselig aften. Nei, middag, det var en sånn lunsjemøte. Frokostmøte. Og da begynner vi å prate litt. Da så dere sier at han underviste på business skole i Drammen. Og jeg var business development manager i Nemkamp, hvor jeg besøkte hundrevis av bedrifter, intelligente mennesker i hele verden. Jeg visste hvordan de har klart å bringe fram deres ideer. Og da begynner vi å sette sammen en del ting. Vet dere hvorfor vi har klart å komme så langt som vi er i dag? Det var at fra 2000 år siden fram til 1800 på jord, det var bare 1 million mennesker. En 1 milliard mennesker. Fra år 0, det var bare 200 millioner, vi måtte komme til 1800 for å bli 1 milliard mennesker. Vet dere hvor mange vi er i dag? Det er 7,4 milliarder. Hvordan skal vi kunne klare å produsere mat, hus og klær for alle sammen? Da må vi gå litt videre. Se på hvor mange flotte ting vi har laget. Alle disse tingene trenger energi for å kunne bevege seg. Og alle disse tingene som dere ser her, de har blitt våre forlengelser. Mikrofonen er forlengelse av min stemme. Telefonen er forlengelse av høren. Sykkel, tog og fly er forlengelse. Hvis disse forlengelser går i stykker, vi må ha en lege som reparerer denne veldig fort. På samme måte hvis jeg får noen problemer med armen eller med hjertet. Hvis vi ikke gjør det, da blir elendig, da blir lammet. Vi klarer ikke å få gjort det vi skal. Så videre. Men for å få gjort noe, dere som vil skape noe nå, dere trenger å følge denne veien. Det er et barnesang. Hvis jeg vil lage et bord, trenger tre. Hvis jeg skal lage et tre, trenger en frø. Eller sånn, for å lage en frø, trenger frukt. For å lage frukt, trenger en blomst. For å lage en blomst, trenger jord. Så det vil si, uansett hva vi produserer nå, vi skal kunne ha råvarene, halvfabrikater, halvferdige produkter. Vi skal destruere det, og det skal komme tilbake til søppel
og det skal komme til å bli råvarer igjen. Hvis vi ikke styrer hele denne prosessen, vi kan ikke produsere noen ting. Hvis dere vil bli gode gründere og gode bedriftsfolk, dere må tenke på dette. Og da prøver vi å gjøre at dere må gjøre akkurat som de som klipper trærne. Hvis dere klipper trær på en ordentlig måte, kan dere få han til det vil se ut som dere ser øverst. Hvis dere klipper trær på en forferdelig måte, det blir elendig. Men hvis du går videre, kan dere se en japansk mann har laget et tre som på samme tre kan dere få 40 forskjellige frukter. Han nå, i stedet for å ha 40 trær i sin hage, hvor alle disse frukter ramler ned, han har bare ett tre, og han får ferske frukt hele tiden. Men når denne farger, når den som blomster, så ser hvor nydelig tre det er. Gå videre. Da jeg var barn, jeg hadde en bestefar som var flink med poding. Og på samme tre som dere ser der, finnes 7 forskjellige frukter. Dere har clementine, tangerine, hermanine, naveline, så noen sånne grepefrukt, noen sitronfrukt, noen appelsine, noen mandarine og noen sitroner på samme tre. Dette er noe som kommer fra deres hjerte. Vi går videre. For å kunne gå videre, så er jeg laget et system sammen med denne mannen, som vi har kalt Tamburre-modellen, som er navnet mitt. Men nå er jeg prøvd å flyplitte med det, og jeg snakket med de 4 tette for en balansetor. Så hvis du får trykke på et eller annet alle sammen, kan vi se på det. Igjen. Ok. Så hvis dere har en idé, og dere vil komme til en gård, til et mål å realisere det, den ideen, den må prøve å gjøre slik at det er fornuftig for mennesker, for deres sekunder, å ha den ideen. Dere må prøve å respektere planeten dere jobber i. Dere må prøve å engasjere alle de som vi jobber sammen med dere. Og dere må prøve å få noe profitt ut av dere. Fordi hvis dere ikke tjener penger med det dere driver med, da er jeg på plassen. Vi går videre. Men det som er viktig er at en del av den profitt som vi produserer skulle settes til side for å finansiere nye ideer. Så hvis dere lager et team som er bygget på disse premissene, dere kommer til å lykkes fremover. Vi går videre. Jeg vil gi dere de 4 ord som har hjulpet meg gjennom livet. Den ene er å drømme. Ved å drømme dere vil skape deres fremtid. Den andre er å spørre. Hvis dere ikke vet en ting, bare spør. Dere får av tid et svar. Det er ikke noe vits å finne ut hvordan man skal lage krutt igjen. Det er sikkert noe som man har laget det der, og vil fortelle dere hvordan dere skal gjøre det. Tredje og det vanskeligste er å ta beslutning. Dere må beslutte hver eneste dag hvor dere vil gå. Og sist er å ha tillit og stole på den andre parten. Hvis dere ikke stole på den andre parten, dere kan ikke gjøre noe ting. Vi går videre. Litt mer videre. Takk skal dere ha. Jeg er ferdig.